Ja, da er vi ferdig med en ny runde i Jentøkken. På 1, så gikk det 5-2, men det er også Røde Jentøkken som er tredje dag. Og på 2, så gikk det 5-0 til Egge 1 over Jentøkken som er andre dag. Og på 3, så gikk det 3-2 til Jentøkken som er første dag over Egge 2. Da er vi straks sammen med en ny runde i 2013. Bane 1, Vandarsheim og Fjellskjær. Bane 2, Egge mot Bjørhåsen. Og bane 3, Sjøla og Norge. Vi er samtidig at alle kompene som går på bane 1 blir filmet. Og tilgjengelig på Bjørhåsen og Fjellskjær.